Akkurat nå så veldig mange støkk her hjemme, med begrensa muligheter til å gå ut, og alle aktivitetene sine avlyst. Derfor så kommer vi i Telialigaen til å starte turneringer hver eneste dag fremover, sånn at du og vennene dine, eller barna dine, har noe å drive med på ettermiddagen. Vi kaller turneringene for hjemmebane, og det gratis å delta. Du finner alt du trenger av informasjon på telialigaen.no.